Tusen takk for at dere har kommet hit i dag. Vi så heldige med været og alt sammen. Historien her, som jeg kommer til å fortelle dere i dag, starter liksom på 2017-18 den perioden. Jeg fokuserer mest på Kvans historie, og så kan Malin fortelle litt mer om hennes historie, og så prøver vi å vise hvordan de tingene passer sammen da. Så i 2017 så var det en som heter Stephen Barstow, som liksom den mest sentrale i Kvan. Kvan står for kunnskap og vern av nytteplanter i Norge, som en landsomdekkende medlemsorganisasjon for folk som prøver å ta vare på mest mulig mangfold av nyttevekster. Og Kvan, det sto egentlig et vakkert Kvan-plante her, men den har vi nå høstet. Og det jo en av Norges eldste semikultiverte planter, og det vår symbolplante. Så vi startet egentlig på Gamlevann i 2016, og siden har vi vokst og vokst. Og Hurdal Prestegård egentlig en veldig sentral del av den historien, fordi Stephen Barstow holdt kurs her om frø og permakultur sammen med Jan Bang i 2017. Og da var det en som var med, som tenkte at hadde det ikke vært vakkert om vi kunne bruke alle disse prestegårdene rundt omkring i landet, sånn som vi brukte før. Fordi hvis vi går tilbake til 1850 til 1890-tallet, så var det en som het Fredrik Schubler, som var botaniker. Han var liksom leder for Kristiania Botaniske Hagen, eller Tøyen Botaniske Hagen, som det heter nå. Og han hadde et svært nettverk rundt hele landet, av prestegårder som han sendte både frø og stiklinger til. Og han hadde masse teorier om hvordan vi kunne øke mangfold, for alle vet jo om potetprestene i Norge og den historien. Men det ikke så mange som vet at etter det så kom det en ny bølge, og den bølgen gikk på mangfold. Hvor mye kan vi egentlig dyrke av forskjellig mat i Norge, vår egen produsert mat? Og han var også veldig fokusert på frø. Han hadde veldig stor tro på at vi kunne produsere mye mer frø i Norge enn det vi gjorde da. Så den historien har vi liksom hatt med oss, og det ble også delt her i 2017 på den samlingen. Og så kom vi da i Kvan-styret, hadde en styremøte her året etter, og ble enige om at ja, dette kjører vi i gang med. Vi søker midler og prøver å reetablere Schublers hager, som det nå heter. Og vi fikk ganske mye midler fra Sparebankstiftelsen for et 3-årig prosjekt. Og vi har nå ca. 50 gårder rundt omkring i Norge. Mange av de fleste av de gamle prestegårder, og har samarbeidet mye med Opplysningsvesensfond og andre organisasjoner. Hageselskapet, som dere sikkert alle kjenner til, det også ble startet av Fredrik Schubler. Så det masse koblinger her som veldig spennende, og som da har ført til at mangfold av frø og vakre hager har eksplodert over hele Norge. I tillegg så lagde Stephen Barstow en plan for Hurdal Prestegården. Han hadde en visjon om at vi skulle ha det som kalles for Food Forest Garden. Og det et spiselig hage av stort mangfold av trær, for eksempel nøttetrær, bær og frukttrær. Og den planen har vi nå sett på nytt, og tenker at det har vi lyst til å fortsette med. Men vi vil endre det litt. Vi vil ha litt mer kunnskapsreproduksjon også, og spesielt med fokus på skoler. Så jeg jobber med museene i Akershus, hvor jeg holder foredrag på 14 forskjellige skoler i Lørenskog, hvor vi fokuserer på å lære elevene om økologi og frø, og det å dyrke selv. Så vi har alle skoler i Lørenskog skal egentlig ha et skolehage. Og her har vi også hatt samarbeid med Steinerskolen på andre siden av elven her, ikke sant? Du har jo holdt på med det en stund. Startet med det i 2021 allerede, og de har vært med og plantet her, og det var en grunn til at vi fikk støtten fra Sparebankstiftelsen. Samarbeid med Steinerskolen. Og Steinerskolens elever legger turdagene sine hit, og har hjulpet til å plante hekkeplanter, busker, og vært med i planleggingen av videreutvikling. Så det et veldig spennende samarbeid som vi skal videreutvikle. Ja. Hurdal Prestebolig en gammel tømmerbolig fra 1830-tallet.
Og det var Opplysningsvesenets fond som forvaltet presteboligen og eide den. Og frem til 2017 så var det boplikt for prestene å bo i presteboligen. Når denne boplikten forsvant, så leide Opplysningsvesenets fond ut presteboligen til Fellesforeningen for beboere i Økolandsbyen her i Hurdal. Og de arrangerte mye fellesmiddager, det var holdt yogakurs, utleie. Og i den fellesforeningen så var det mange engasjerte hageentusiaster som fikk Opplysningsvesenets fond til å lage den rapporten som Jan Høvo lagde i 2018. Der han beskriver om hagen, og hvordan hagen kan gjenoppbygges sånn som det var på 1950-tallet. Vinteren 2021 så kjøpte jeg presteboligen og døpte om stedet til Hurdal Gjestegård. Så jeg kjente jo allerede til hagerapporten og ble tidlig kontaktet av Kjell Hødnebø, som fortalte meg om Skybelers hager og det nettverket. Så han inviterte meg inn i det nettverket, og første sommeren min her i 2021 så gikk jeg rundt med hagerapporten og så over plantene og det som var. Det var veldig gjengrodd. Så vi tenker for eksempel at på denne siden der nå er det ganske tett, ikke sant? Så hvis vi kunne videreutvikle den delen også, det er jo et ganske naturlig sted å etablere flere frukttrær og nøttetrær. Men vi ser også til hele områden og vil samarbeide og knytte bånd. Så det er kjempeviktig for oss at vi ikke bare tenker økologi i form av blomster og planter og frø og alt det, men også hele nettverket av mennesker som er med, og ikke bare fokusere på å ta vare på frø, men også den kunnskapen om mangfoldet. Så i 2022 så solgte jeg gården min i Nes, og møtte Malin på Ringebu prestegård. Kom hit og besøkte henne, og jeg så etter et sted å flytte samlingen min da, for jeg hadde en ganske stor samling der på gården min. Og da ble vi enige at vi kunne gjøre denne hagen her som en del av Skybelers nettverks oppbygging. Så her er det egentlig ganske mange planter. Så visjonen her er ikke bare at vi skal ha de plantene her, men at disse skal brukes som en type klonearkiv for å spre videre til andre prestegårder. Og vi må si at vi er veldig takknemlige, spesielt til Stephen Barstow, som jeg nevnte i stad. Han har en av verdens største løksamlingen oppe i Trondheim, på Ringve Botaniske hagen. Den heter Chicago-hagen. Hvis noen har anledning til å dra dit, så vil jeg anbefale det. Så mye av det du ser her er egentlig løk som jeg har fått fra Stephen Barstow, og bare fortsette å spare frø og fortsette å oppformere. Så drømmen er at dette her skal da spres videre. Han gjør en kjempearbeid med å spre løk, ikke bare løk, men stauder generelt, men han er veldig fokusert på løk da. Og det som er veldig spesielt med løk, hele genus, allium, er at alt er spiselig. Og som dere ser, insekter elsker dem. Så det er massevis av fordeler. Det er nesten ingenting som spiser det, bortsett fra mennesker. For det er en sånn steik, ikke sant? Og vi har jo lært at vi kan steke og lage det i mat, men rådyr og elg og sånt, de spiser det ikke. Men insekter elsker det, lett å spare frø av, de formerer seg opp hvert år, de deler seg til, både kloner seg og reproduserer seg seksuelt da. Så jeg kan liksom gå litt rundt etterpå og vise dere. Nå er det mer i frøfase enn i blomstfase, men du ser her borte, ser vi fortsatt at det er noen som blomstrer, og du ser både sommerfugler og bier og humler, og er kjempeglad i de. Så det som er mest her er egentlig løkplanter, men så har vi de vakre bøylene her, portalene, som nå er i blomst, og det er noe som heter fattigmannsginseng, Carenapsis pilosola, og lanceolata. Det er 2 forskjellige arter, og de er fra Korea opprinnelig, og det er medisinske planter. Så hvis du graver opp roten, så har du ganske lignende egenskaper til Panax ginseng, som du kan få kjøpt i helsebutikker, som er sånn adaptogen, som gir litt mer vitalitet da.
Og som de fleste av dere kjenner, ikke sant, solhatt også i den kategori. Og så har vi sånn som den her, for eksempel, som heter Uro, Aurelia cortada. Den fra Japan, og den også spiselig, og den spiser man skudd av på våren, tidlig på våren. Og Stephen Barstow skrev en bok som heter Around the World at 80 Plants, der han liksom viser hvilken stauder man kan dyrke i Norge. For han har oppe i Malvik, så har han testet ut så mye som 7000 forskjellige sorter. Og nesten alle av de er da spiselige stauder, eller pryd spiselige stauder. Og fordelen at de kommer jo tidlig på våren, så det liksom en periode hvor det ikke så mye annet mat. Og historisk så har menneskene gått ut og sanka, ikke sant, tidlig på våren, for det da staudene som kommer opp. Så mesteparten av det du ser her forskjellige stauder, som for eksempel det her løpstikket jo en gammel norsk bestemor, ikke sant, alle bestemorshager har en løpstikke. Vi tenker veldig på, hva kan vi dyrke i Norge? Det masse mangfold, ikke sant? Så nå i det siste så har vi sett at du kan nå kjøpe økologisk hvitløk, for eksempel, i butikkene fra Norge, og det faktisk relativt nytt. Det på grunn av sånne som Anders Nordrum, som har dyrket Valdres hvitløk i 20 år nå, ikke sant, oppe i Valdres. Og ikke bare det, men også sjalottløk, det massevis. Altså det 800 arter, løkarter, ikke sant, og vi bare kanskje vant til 4-5 av de. Så vi prøver bare å se, ok, det sikkert mye vi ikke vet om, så vi kan teste ut, og det litt sånn Fredrik Schublers ånd da. Ikke sant? Og ikke bare det, men også, det kobles jo opp mot Opplysningsvesens fond, det kobles opp mot historiske hager. Jeg har vært og besøkt mange av de, og på Kvans YouTube-kanal så kan dere se hvor jeg har vært oppe i Engeløya. Der testet ut Fredrik Schubler 530 forskjellige planter. Ikke sant? Det 19 prestegårder i Nord-Norge hadde han i nettverket sitt. Og bare på Engeløya så testet vi 530 cirka. Nå det bare sånne 20 meter høyt trær igjen, ikke sant, som utkonkurrert alt annet. Men målet vårt ok, hvordan kan vi tynne ut litt på disse gamle prestegårdene, som ikke, altså her har stått et svært tre, ikke sant, for et par år siden, og vi tatt ut, så vi bør prøve å ta ut, ikke mer enn vi trenger å ta ut, for å slippe inn lys, og så setter vi inn de plantene som anbefalt, og også de historiske plantene. Så vi skal både ta vare på historien og de gamle stedene, men samtidig så vil vi fortsette den der historien fra Fredrik Schubler da. Test ut mer mangfold, ikke sant? Og dette jo også en del av det der å være mer selvforsynt, ikke sant? Jeg vet ikke hvor mange av dere vet hvor lite selvforsynt Norge men det ganske lavt, jeg tror vi på 40% eller noe sånt nå. Og hvis du ser på frø, da det enda mindre. Det veldig lite frø vi produserer i Norge. Det mest korn, ikke kornfrø. Men grønnsaker og sånt, det veldig lite. Vi skal prøve å etablere det som kalles for vegetable sanctuaries. Og det betyr egentlig ikke at vi skal liksom beskytte selve grønnsakene, men at vi skal prøve også å reprodusere mest mulig frø i hager rundt omkring. Og at vi har steder hvor vi kan tilpasse sorter til lokale forhold. Og det en drøm som vi har hatt i Kvann helt siden starten. Så litt av visjonen her i Hurdal prestegård, gjestegård, at vi skal prøve oss å lage en sånn vegetable sanctuary. På mange måter så har vi allerede startet med det. Mest med stauder og spesielt løk og urter og så videre. Men vi vil da utvide det til å også inkludere et større utvalg, og forhåpentligvis også bygge opp litt mer infrastruktur for tørking og sortering og den slags. Nettverket vi i ferd med å etablere her, jo bygget på det som allerede finnes. Ikke bare av økologi og historikk her på Hurdal prestegård, men også alle koblingene rundt kirken, økolandsbyen, regenerative gården ved siden av. Og videre så vi også koblet opp til et regenerativt nettverk som vi har veldig tro på kommer til å spre seg. Så hvis du eller noen du kjenner interessert i å være med i et litt større nettverk, så ta kontakt hvis du interessert i det vi holder på med, eller har noen tanker eller ideer på hvordan du kan bli med i det nettverket.